Ok, så jeg skal snakke om implicits i skala. Det er svart magi. Og det dere ser bildet av her er en fersk skalautvikler som sitter og skal prøve å forstå og bruke implicits. Og som dere ser så krever det enorme krefter og påkallelse av esoteriske, mystiske, overnaturlige evner. Så det er litt slitsomt, som dere ser. Han sitter på jobb der og prøver å forstå de her greiene. Så, ja, implicit er jo i utgangspunktet et nøkkelord i skala. Og første gang jeg så det brukt, så skjønte jeg ikke hva som skjedde. Og jeg skjønte det ikke andre gangen, og ikke tredje gangen heller. Og jeg har liksom klart å kopiere andre folk sin kode, jeg har klart å få ting til å kjøre, men det har alltid vært tåkete for meg, esoterisk. Og det er ubehagelig, det er ikke noe gøy, ikke sant? Så til slutt så fant jeg ut at nei, jeg må bare finne ut av det her en gang for alle. Og da tenkte jeg, ja, da kan jeg liksom godt holde en presentasjon om det også da. Men så viste det seg at jeg gapet jo over mer enn jeg trodde der. Sånn at jeg kan ikke si at jeg har funnet ut av implicits en gang for alle. Men det jeg kan gi til dere nå er i hvert fall det jeg har lært meg hittil. Da. Mitt forståelsesnivå per i dag. Så er jeg ikke noen ekspert på implicits, bare for å si det. Ok, det mangler ikke med advarsler. På bruk av implicits. Nå ser jeg at ikke... Der, ja. Der er det. Prosjektoren henger ikke helt med når jeg bytter foiler her, ser jeg. Det var litt rart. Ok. Det mangler ikke på advarsler når det gjelder bruk av implicits i skala. Så allerede her så liksom siger det på en måte mørkekreftene på, og vi skjønner at det der er farlige greier. ThoughtWorks har jo sin kjente teknologiradar. De omtaler jo skala der, og de sier skala er bra, den har status adopt. Så for all del, bruk skala. Men skala har noen mørke magiske features som can get you into trouble. Og de nevner spesifikt implicit conversions. Til og med den boka her, som er skrevet av blant annet Martin Oderski, han som har lagd skala, altså ingen hvem som helst, sier «As a word of warning, implicits can make code confusing. Thus, before adding a new implicit conversion, first ask whether you can achieve a similar effect through other means». Ja, så har du noen andre muligheter. If all of these fail, så kan du vurdere å bruke implicits. Det er anbefalingen. Så vi er på en måte godt advart. Målet mitt med denne presentasjonen er å prøve å fortelle til dere hvordan implicits ser ut, hva det brukes til, og hvordan du kan tolke koden når du kommer over det. Så det er... Ja. Vi får se om jeg klarer det, men det er i hvert fall det jeg prøver å få gi til dere nå, da. Ok, så hvordan ser det ut? Vi starter med detaljene. Vi må se på litt kode, ellers så blir det jo bare fluff. Så det er vanskelig å komme opp med noen bra eksempler, men her har jeg nå i hvert fall noe, da. Ok, en av tre, jeg må kanskje si det. Det ser ut som at, i hvert fall i den boka til Oderski, at det er implicits brukes på tre forskjellige måter, og de har tre forskjellige navn. Så den første her kalles i boka conversion to expected type. La oss se på hvordan det ser ut. Unnskyld. Her har jeg en implicit ting. Det er en funksjon som tar en long og returnerer en string. Trenger ikke å se så nøye på hva den gjør, bare at den tar en long, gir en string, er implicit. Så har vi en klasse person, den har konstruktør, som tar et fødselsnummer av typen string.
Så har jeg en ikke en variabel da, men en val. Fødselsnummer av typen long. Og her så putter jeg den variabelen i konstruktøren til person og lager en instans av personklassen. Men hvorfor får jeg lov til det da? Når jeg har sagt i konstruktøren at fødselsnummer skal være en string, og den variabelen eller valen er en long. Det er på grunn av implicit. Det som kompilatoren gjør her er at den jobber seg gjennom koden, prøver å kompilere, kommer ned hit og finner ut at dette går ikke, nå er det krise, nå friker jeg snart ut. Med mindre, det finnes noe implicit som kan redde meg ut av situasjonen. Og så begynner kompilatoren å lete, finnes det noe i scope her som jeg kan bruke for å redde meg selv nå? Og så finner han den her. Hvis jeg erstatter den long-variabelen med dette, putter den inn i den metoden her, så har jeg jo altså noe som starter med en long og ender med en string, da får jeg jo det jeg trenger. Da gjør jeg det, sånn tenker kompilatoren. Kompilatoren bare tar et valg der, gjør det for deg, og så får vi jo bare håpe da, at det var det programmereren ønsket skulle skje. Ja. Den andre typen... Ja. Så det betyr at du kan lagre noe som en verdi, men bruke det overalt som en annen verdi? Altså som en annen datatype med samme verdi? Jeg skal si litt mer om hvordan det funker, men greia med implicit her er at vi konverterer parameteren ved behov. Ikke alltid. Hvis det ikke hadde vært nødvendig, hvis jeg hadde puttet en string inn her, så hadde ikke implicit kommet i spill i det hele tatt. Ja, selvfølgelig. Fordi det er bare når du explicit ble bedt om en string. Ja, selvfølgelig. Jeg skal prøve å forklare det her mer senere. Den andre typen implicit er det som i boka kalles receiver conversion. Jeg spekulerte fælt på navnet på det her, receiver, hva er det for noe? Jeg tror tankegangen er at man ser på en metode som en melding som sendes til det objektet som har metoden. Så når du kaller et objekt sin metode, så er det metoden av melding til objektet. Så det betyr at det er egentlig en klasse som blir konvertert eller forandret i denne typen bruk av implicit. Vi ser på hvordan det ser ut. En case-class person. Denne gangen lager jeg en instans på en normal måte. Og hvis vi ignorerer den koden her inntil videre, så ser vi at på den instansen så gjør jeg et kall f-dato og personnummer. Og dette får jeg lov til, dette kompilerer. Men hvorfor får jeg det? Når jeg har sagt at person ikke har en eneste funksjon. Det er på grunn av implicit receiver conversion som skjer her. Jeg har deklarert en implicit klasse som tar en person og som jobber med den personen i funksjoner som heter f-dato og personnummer. Så det som skjer er at kompilatoren jobber seg gjennom her, kompilerer, kommer ned hit og ser, shit, det her går ikke, nå friker jeg ut. Med mindre, det finnes en implicit greie som kan redde meg. Og da begynner han å lete, finnes det noen implicit greier? Der fant jeg noe. Og da ser den at hvis jeg tar den personen min, putter den inn her, så ender jeg opp med en ting hvor jeg faktisk kan kalle f-dato og personnummer. Da gjør jeg det da. Og så får vi håpe at det var det programmereren ønsket skulle skje. Spørsmål? Jeg sa i sted at skala, selv om det er fullstendig statisk type, og typesjekk av et compile-time, så føles det ofte som når vi jobber i dynamiske språk. Mange dynamiske språk hos Ruby-folk har lett for oss å snakke veldig varmt om muligheten for å endre på klasser og sånn. Runtime etterpå. Dette ender opp med å dekke mange av de praktiske behovene som
hvis man gud forbi skulle gjøre det. Ja, altså hvis du virkelig skal ha lyst til å holde på den måten, så får du her gjort det med en statisk kontrollert. Ja, kom der. Spørsmål. Jeg ser sånn, med en gang her så tenker jeg at noen har laget en gigantisk personklasse et sted, og så i sånn 3-4 andre filer så er det definert implicits for den personklassen. Er ikke det helt sykt uleselig? Hvis noen skal komme og prøve å forstå hva som skjedde. Jo, nå er du i ferd med å bli han personen som jeg hadde på den første forelden min, som sitter der og prøver å forstå den her jævla skiten. Hvordan kan det funke? Ja, det kan i verste fall bli helt forferdelig og helt jævlig, men ja, det er det eneste du kan bruke for å skjønne koden. Nei, det er noen regler som jeg skal prøve å lære dere for hvordan man leser det her og forstår det, og så må man jo bare bruke det her med skjønn og fornuft, ikke misbruke det. Ja. Det vet jeg ikke så mye om, vet du. Ja. Det er gode ideer. Jeg bruker Scala-ID, som er Eclipse, så jeg vet ikke hvor denne knappen er i øya, men helt sikkert at den finnes. Det finnes en knapp som heter Show Implicit Calls, som setter opp, som farger steder der vi har brukt Implicits. Jeg liker ikke å ha den på til vanlig, fordi hele grunnen til at du har Implicits ofte er at du har lyst til å kunne lese leste de hyggelige kode uten å bekymre vannet, men det er veldig fin å skru på når du ikke skjønner noe til. I tillegg når det gjelder hvorfor man har akkurat det her, det jeg ofte ser på er sånn pimp my library type greier, hvor du har et eller annet bibliotek, og så 140 steder så trenger du bare den lille ekstra metoden på den måten gang du faktisk får lagt på den. Se her, dette er screenshot fra Intellij. Ja. Ser under efter at du har personer som ser en liten screen. Det er en stifa. Det er veldig fort i Intellij at hvis du bruker sånn det som vi kaller avansert walk-features, som implicit er, så markerer du det sånn som dette. Du ser at du gjør det. Okay. Kan du se på det? I Eclipse så skulle du på, så kan du, jeg husker ikke at du taster på, men du kan gå til den implicit funksjonen, eller rett og sånn. Ok, så den tredje typen implicit er det som i boka kalles implicit parameters. Jeg tenkte å ikke vise hvordan det ser ut, fordi det er noe annet som er mer interessant som jeg har lyst til å snakke om. Jeg vil bare si at dette kan brukes til forskjellige ting, og det kan misbrukes til forskjellige ting. Den mest interessante bruken er å lage type classes, som vel da er et slags design pattern i skala. Og så har jeg bare lyst til å si at det finnes i skala en syntaks med kolon, som dere ser her. Og det er syntaktisk sukker for bruk av implisitte parametre. Ok. Heldigvis også mørk magi må følge regler. Som jeg vel kanskje allerede har sagt, implicits kommer først i spill når kompilatoren ser at den er i ferd med å få en kompileringsfeil. Og da prøver å redde seg ut av det ved å lete etter implicits. I denne skala-boka som jeg viste tidligere, så snakker de om 4 regler. The marking rule sier at det er bare de tingene som er deklarert med implicit nøkkelordet som får de mørke magiske egenskapene til implicits. Så det er greit. Så har vi the scope rule. Kompilatoren vil bare prøve å bruke implicits som er i scope for bruksstedet. Jeg skal komme tilbake til scope. Så har vi the explicit first rule, som sier at implicits er siste utvei. Hvis vi kan gjøre alt med explicit vanlig kode, så gjør vi det. Så har vi the one at a time rule, som sier at hvis kompilatoren trenger en implicit og finner 2 som begge passer med typene, begge kunne vært brukt, så vil kompilatoren bare avbryte og si nei, dette blir for hårete for meg, vi nå bare gir opp.
Og det er jo bra, det er ryddig, ikke sant? Hvis kompilatoren skulle hatt en eller annen fancy logikk for å gjøre et valg av flere mulige passende implisitte deklarasjoner, så ville det bli for vanskelig for mennesker å forholde seg til. Så bare med disse reglene så begynner vi allerede å få litt fast grunn under føttene da, når vi skal forstå og lese kode som inneholder implicit. Var det noe du vil si? Den siste er det den som også gjør at du ikke kan chaine implicit, så er det ikke? Det vet jeg ikke noe om. Jeg tror det er sånn at hvis du har skal fra long til string, så kan du ikke gå via int med to implicits, en implicit fra long til int, fra int til back. Riktig. Jeg tror det også ligger i den siste. De har tenkt på det, det er grenser for hvor langt de har dratt de greiene her, og det er fordi at det ville jo blitt helt umulig for mennesker å deale med. Scope. Hva mener jeg med at en implicit er i scope? Ok, en ting som er deklarert med implicit er i scope, hvis den er deklarert innenfor samme par av krøllparenteser som der den brukes. Og det er det vi alle er vant til å tenke på som scope. Det er helt normalt uproblematisk. Du bare ser i blokka di. Dessverre er det sjelden at du finner det du leter etter der, så det er vanligvis ikke så enkelt. En implicit er i scope hvis den er deklarert i companion-objektet til den klassen som du konverterer til eller fra. Jeg tenker dette også er ganske greit å skjønne, fordi jeg tenker på kode i companion-objektet som static-kode i Java. Og static-kode er selvfølgelig i scope for koden som du har i instansen din i Java-objektet. Så det er greit. Men så har vi det som er litt mer usynlig, at implicit er i scope hvis den er deklarert hvor som helst ellers i koden din, og så importert til bruksstedet, eventuelt brukt med fullt kvalifisert navn. Det begynner å bli vanskelig å se og lese, så det er liksom greit å, det er greit å vite og huske. Og så kan en implicit være i scope hvis den er deklarert i supertypen og arvet til bruksstedet ditt. Det er også på en måte ikke så lett synlig, så det er også greit å vite. Hvis kompilatoren ikke finner noen av disse stedene, så sjekker den om implicit er deklarert et eller annet sted i galaksen eller i nærmeste parallelle dimensjon til vår dimensjon. Det siste var ment som en spøk, som var på en måte et punkt jeg føyde på for å gi uttrykk for den frustrasjonen jeg følte på når jeg satt og skulle lære meg det her. Det var sånn jeg følte, men det er heldigvis ikke sånn. Ok, jeg synes det er nyttig å prøve å heve blikket og tenke på hva er poenget med det hele. Så hovedpoenget med implicits er å få til lesbar, konsis, elegant kode, lite boilerplate, høy signal-to-noise ratio i koden, som det også kalles, og at fokuset i koden er på essensiell kompleksitet i motsetning til den tilfellige kompleksiteten som oppstår av alt som mikmak du må gjøre. Det er bare fire punkter som sier akkurat det samme. Dette er det vi ønsker. Det er det alle programmeringsspråk og features i programmeringsspråket ønsker vanligvis, tenker jeg. Så det er ikke noe spesielt med det. Men jeg vil vi skal ha det i bakhodet når vi snakker om implicits. Akkurat som vi snakket om før, ikke sant, at alt kan gjøres i alle programmeringsspråk, men så har man språk og features i språk som gjør det lettere å gjøre det du ønsker. Ok, så vi får tre, i hvert fall, tre verdier eller bruksområder eller gevinster av implicits. Det ene er når du forholder deg til ny kode, og så er det når du forholder deg til gammel kode, og så har jeg et punkt på gjenbruk. Når du skriver ny kode, så kan du bruke implicits til, eller det typisk brukes til, er å lage DSL-er, Domain Specific Languages. Det kan jeg egentlig gi så mye om, men jeg har skjønt at det handler om at du lager nye ord i programmeringsspråket ditt, ord i anførselstegn,
Så bruker du de orda i koden din, sånn at du kan uttrykke logikken din med de orda som du skulle ønske du hadde, og da får du lesbar kode, og du får gjenbruk av små biter av kode da. Du lager på en måte dine egne Lego-klosser som du putter sammen. Det er sånn jeg tenker på DSL. Implicits brukes til det. Når du skal forholde deg til legacy-kode eller tredjepartskode, så er problemet ofte at du ikke kan endre den. Eller du ønsker ikke å endre den, for du er redd for at ting går i stykker, og du får regresjonsfeil. Og det er ofte ikke mulig å arve og endre det på den måten. Men du må bruke det. Det er ikke sånn som du skulle ønske det var, men du må bruke det likevel. Da vet vi jo fra før at det går an å bruke diverse design patterns for å tilpasse seg det, lage sånne adaptere og proxyer og wrappere og den typen ting. Og det blir ofte en del kode og kompleksitet av det. Så implicits brukes i denne situasjonen som et alternativ egentlig til de verbose design patternene da. Var det spørsmål der? Ok, så gjenbruk. Her er kanskje noe av det mest interessante med implicits som jeg har forstått det hittil. Man bruker implicits til å lage det som kalles type classes, og det er her har jeg gapet over mye, for jeg har nemlig tenkt å prøve å forklare hva type classes er i løpet av den presentasjonen her. Jeg tror type classes er en kategori, du lager deg en kategori av typer, en kategori av klasser, og da har du logikk eller funksjoner som da kan jobbe på den kategorien, det vil si enhver type, hver objekt som tilhører den kategorien. Ja, jeg vet at dere ikke skjønte hva jeg mente nå. Jeg skal prøve å si det samme på flere forskjellige måter etter hvert, og så forhåpentligvis så skjønner dere litt mer. Hvis dere ender opp med å ikke skjønne, så er det ikke deres feil, det er min feil. Ok, så okay, det jeg prøver å si her, at her skisserer jeg tre på en måte gevinster, og de oppnår vi på en måte via det her. Vi så at ved å bruke conversion to expected type, så får vi en sånn automatisk transformasjon av verdier der det er nødvendig, der vi trenger det, der vi ønsker det. Kompilatoren gjør det for oss. Og vi så at vi kan utvide en eksisterende klasse med en ny metode uten å endre koden den, så uten å bruke arv. Det var receiver conversion, som jeg viste i sted. Og så har vi det siste poenget her, at med implicit parameters kan vi lage type classes, som gjør at vi kan sikre på kompileringstidspunktet at en parameter implementerer et grensesnitt, selv om typen til den parameteren aldri nevner det grensesnittet noen sted. Så poenget mitt nå var at vi får disse tre gevinstene via disse tre måtene å bruke implicits på. Var det jeg prøvde å si nå. Jeg vet, dette er fremdeles ullent. Jeg skal fortsette å prøve å forklare det. Type classes. Bretter opp armen der. Jeg tror dette er det mest interessante bruken av implicit parametere. Det er her vi på en måte kan virkelig høste gevinst på igjen for kostnaden, for å si det sånn. Type classes er en sånn språkfeature som jeg tror er mest kjent fra Haskell, og som er, det er en løsning på noe som kalles the expression problem, som er et kjent problem innenfor programmeringsspråk design. Og sånn forskere som forsker på programmeringsspråk, for de så er dette et godt kjent problem. For det er tydeligvis noe som er vanskelig, og det er vanskelig å lage et programmeringsspråk som løser dette problemet på en god måte. Så hva er det? The goal is to define a data type by cases, where one can add new cases to the data type and new functions over the data type without recompiling existing code
and while retaining static type safety. Så jeg tolker det sånn at du har eksisterende kode som du ikke kan eller ønsker å endre, og du ønsker å utvide den med ja, nye typer og ny logikk, og du ønsker å gjøre det ja, og få hjelp av kompilatoren, sånn at hvis du gjør noe gærlig, så får du kompileringsfeil i stedet for runtime-feil. Bare for å se om jeg har skjønt det litt nå, en type-klasse, er det en samling av implicits som på en måte legges opp på en annen klasse? Jeg har ikke brukt skapet av mye. Det kanskje ser litt sånn ut i koden. Jeg skal prøve å vise noe kode nå snart. Ja. Ok, ja. Ikke sant? Jeg må vise noe kode, jeg må ha et eksempel. Det er ikke lett å komme opp med et eksempel på det her, og ja, det er, her er det bare fullstendig kunstig og teit, men det går ikke an å bare fluffe, jeg må vise noe kode. Så jeg fant en morsom side som heter webside som heter speedofanimals.com. Her har noen tatt seg bryderiet med å notere ned hva som er forskjellige dyr sin top speed. Enten de beveger seg på land, i luft, i vann eller om de er insekter da, i en kategori. Så vi ser da at en black mamba, den har en top speed på 32,2 km i timen. Så dette var nok til å trigge fantasien min. Jeg tenkte, ok, jeg lager et sånt fantasieksempel hvor jeg skal lage et sånt veddeløp, et res mellom dyr. Hvor de skal løpe, og så skal vi konkurrere og se hvem som kommer først da. Ja, det var morsomt for meg å tenke sånn. Så jeg prøvde å skrive noen kode hvor jeg skal rett og slett lage en type class. Og så skal jeg prøve å vise hvordan det ser ut. Selv om det er veldig kunstig og ikke noe godt eksempel. Så her er utgangspunktet mitt. Vi har et trait som heter Racing Animal, og så har jeg noen klasser som er forskjellige dyr som skal delta i det her reset her. Vi har en greyhound, vi har en ostrich, en struts, vi har en sailfish og en swordfish. Det er alle mot alle, alle dyr er med, så vi skiller ikke på noen. Ja, så lager jeg instanser av de, så jeg har de klart her nede. Det jeg vil dere skal huske når vi kommer videre i foilene her, er at er egentlig hvilke metoder disse dyra har. De har sin topspeed-metode, alle sammen, og de har ingen andre. Det er det jeg vil dere skal huske. Ok, så vi skal lage en konkurranse, alle dyr mot alle, yay! Men, så er det noe jeg ikke har tenkt på. Disse klassene har ikke den logikken og funksjonaliteten som jeg har behov for. Og i mitt eksempel her så later jeg som at jeg har nå ikke muligheten til å endre på de klassene. De er låst. Jeg har gjort litt sånn big design up front og funnet ut at jeg trenger å kunne skrive Sailfish sin swim. For alle dyr som kan svømme, men bare for de som kan svømme. Og tilsvarende Greyhound sin run, for alle dyr som kan løpe, men bare for de som kan løpe, ikke for de som svømmer. Det er det jeg trenger. Og hvis jeg prøver å gjøre noe annet, hvis jeg prøver å få en fisk til å løpe, så skal jeg få kompileringsfeil, ikke kjøretidsfeil. Ok. Så, la meg prøve å snakke oss gjennom denne koden. Her deklarerer jeg typeklassen min. Som dere ser i skala, så tar det form av et trait. Denne typeklassen har fått navnet CanSwim. Og det har noe logikk her legger vi opp til, som heter WaterSpeed. Det gir mening. Ting som kan svømme, de har water speed. Liksom. Ok, så her har jeg et companion-objekt til det traitet. Det trenger dere ikke å se så nøye på. Det er bare litt sånn nice to have-greie som gjør at jeg kan skrive litt kortere kode lenger ned. Gi meg litt bedre syntaks.
Ok, så her bruker jeg implicit conversion, receiver conversion, som vi snakket om tidligere. Det jeg sier her er at jeg tar en eller annen ting, kaller den en svømmer, og utvider den ved å gi den en swim-metode som den ikke hadde før. Det er det som skjer der. Og så er spørsmålet, hvilke ting har jeg lov til å gi den utvidelsen? Jo, det er en ting av type A, og type A er medlem av typeklassen Can Swim. Det er det som skjer her. Ok, så foreløpig har jeg bare satt opp på en måte rammeverket mitt. Og her begynner det å skje noe interessant. Her lager jeg en instans av Can Swim. Og det jeg gjør her er å lage mitt bevis for at typen Sailfish er medlem av typeklassen Can Swim. Og når jeg har alt dette på plass, da får jeg lov til å skrive Sailfish sin swim. Jeg regner med at dette ikke var så lett å henge med på heller, så derfor skal jeg si det samme en gang til. Jeg lager en ny typeklasse, et trait, som heter Can Run. Her har vi logikk som heter Land Speed. Samme companion i objektet, det er bare nice to have, bare for å gi meg penere kode senere. Jeg trenger ikke å lese det nå. En implicit receiver conversion igjen. Her sier jeg at jeg kan ta en ting og utvide den. Den skal få en ny metode som den ikke har fra før, som heter run. Hvor vi gjør noen greier. Egentlig bare printer noe til konsolen, ikke sant? Men hvilke ting er det som jeg har lov til å utvide på denne måten? Jo, det er en ting som jeg har kalt runner her, av type A. Og typen A må være medlem av typeklassen Can Run. Så det, dere ser at syntaksen her fungerer på en måte som et slags filter for hvilke parametre jeg har lov til å dytte inn her. Da. Eller, ja. Ok, så her er vi nede på det konkrete igjen. Her lager jeg bevisene mine for at Greyhound er medlem av typeklassen Can Run. Og det samme en gang til. Ostrich, altså struts, sier jeg her, er medlem av typeklassen Can Run. Så nå er de begge to, i og med disse linjene her, innmeldt i den kategorien, så å si. Og når alt dette er på plass, og kompilatoren bruker de implicit greiene han har tilgjengelig, så får jeg lov til å kalle Greyhound sin run og Ostrich sin run. Selv om Greyhound og Ostrich ikke hadde noen run-metode i utgangspunktet, ikke sant? Det er det som er det fiffige her. Kan du se på forrige? Ja, tilbake. Ja, riktig. Riktig. Ja. Hvorfor må vi ha det? Eller hva er det? Hva gjør det? Mm. Greit at den blir brukt, men den blir brukt implicit. Den er markert med implicit. Den kan hete hva som helst? Ja, ja. Okay. Ja, mm. Ja, det er navnet, altså variabelnavnet, det bestemmer jeg selv. Det kan være hva som helst. Ja, der kompilatoren går og henter den når den kommer ned hit og finner ut at jeg trenger noen ting for å få til å kompilere. Begynner den å leite, og da finner den denne her tingen og bruker den da. Men det er jo ikke eksplisitt, som du jo sier. Du ser jo ikke at jeg nevner det her, ikke sant? Så det er ikke eksplisitt, det er implisitt. Og tilfeldigvis er nøkkelordet implisitt. Så alle de navnene som du bruker, men som har noe å si, det er bare om at de skal forklare best mulig hva... Variabelnavn eksisterer for oss mennesker, ikke for datamaskiner. Ja. Den bryr seg jo ikke, så det er bare for lesbarhet. Men jeg trenger ikke å bruke det variabelnavnet særlig. Nei, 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 nei. Så derfor, ja. Riktig. Ok, så jeg måtte jo prøve å kjøre mitt eget eksempel da. Så det har jeg gjort
Så det ser sånn ut i konsolen, så eller kanskje jeg skal starte her oppe. Det er en main-klasse som jeg bare kan kjøre som det er, som Java-applikasjon. Lager instanser av noen dyr her, printer start race, da starter liksom løpet. Og her kaller jeg Greyhound sin run, Sailfish sin swim, Ostrich sin run, og så printer vi bare race finished, og det ser sånn her ut. Vi ser at Greyhound løp med sin toppspeed 39,5. Sailfish svømte med sin toppspeed 68,4. Ostrich løp med sin toppspeed der. Og så har jeg spørsmål... Ja, nei, jeg vet ikke, det er et tullete eksempel. Det henger ikke på greip i det hele tatt. Men jeg måtte jo vise dere noe kode. Så. Det er ikke noe benevning på farten, altså. Nei. Jeg er bare veldig fornøyd med å ha fått det noe i det hele tatt, ja. Jeg har et spørsmål til dere. Som en liten sånn test på om jeg, på min egen presentasjonsteknikk, om jeg har klart å formidle noe som helst med det jeg har sagt. Er det noen som skjønner hvorfor dette ikke vil kompilere? Hvis jeg skriver Ostrich sin swim, da får jeg kompileringsfeil. Hvorfor det? Riktig, ja, det er riktig. Hvis jeg kan klare å få prosjektoren til å gå tilbake i foilsettet mitt. Der, ja. Oi. Da vil vi se. Her så meldte jeg Ostrich inn i typeklassen CanRun. Og derfor så får Ostrich aldri den logikken som tilhører can swim. Så en ostrich kan ikke svømme i mitt program. Men hva med swordfish da? Hvorfor kan jeg ikke kalle swordfish sin swim? Hvorfor er kompileringsfeil med det? En fisk kan da vel svømme? Nei, det er lurespørsmål. Det er litt lurespørsmål. Eller har du en idé? Jeg husker ikke om du har laget en implicit, det er ikke det samme da. Du har ikke gjort dette? Helt riktig. Selvfølgelig kan en fisk svømme, men ikke i mitt program, fordi jeg har ikke meldt swordfish inn i typeklassen. Jeg har ikke lagt ved noe bevis for at den er der, og da er den ikke der. Så, ja, sånn er det. Ok. Så, vi hever blikket igjen. Hva skjedde i dette kodeeksempelet? Jeg lagde et bevis for at en type oppfyller et grensesnitt. I det tilfellet her, Sailfish. Beviset heter Sailfish Water Speed. Typen var Sailfish. Interfacet var Canswim. Og kruksa er at Sailfish implementerte ikke grensesnittet Canswim direkte. Jeg brukte en typeklasse, og den lar meg skille definisjonen av klassen fra implementasjonen av grensesnittet. Dette betyr, betydningen av det her, at jeg kan implementere et grensesnitt for din klasse, eller hvorfor ikke ta den enda lenger og si at en tredje part kan implementere mitt grensesnitt for din klasse. Så det er en oppstykking, en modularisering, en frikobling som er visst nok veldig plundrete å få til med objektorientert kode. Da blir det verbost og langt ifra pent, visst nok. Jeg har ikke prøvd å gjøre det selv. Bare gjengir hva andre folk sier. Ok, så når vi får denne modulariseringen, denne frikoblingen, så kommer vi nærmere drømmen vår om gjenbruk av kode. Objektorientert kode, objektorientering, skulle jo i sine glansdager reklamere for at kode kunne gjenbrukes mer, og det har ikke slått helt gjennom, men nå med typeklasser så ser vi at det er en teknikk som fasiliterer gjenbruk av kode i større grad enn det vi er vant med fra objektorientert programmering. Og vi får gjenbruk ved at alle typer som er medlem i en typeklasse kan behandles på samme måte.
Og det betyr at den programkoden som jobber med en type klasse, funksjoner, de kan gjenbrukes for hver eneste verdi som er medlem i typeklassen. Så det vi gjør da, at vi jobber på et, vi koder på et høyere abstraksjonsnivå. Og det, jeg tenker, når jeg tenker på det, så får jeg samme følelsen som når jeg sykler. Du vet, når du sykler i første gir, så merker du at pedalene går veldig fort, og det er veldig liten motstand når du tråkker, og du kommer sakte fremover, og det kan være slitsomt og frustrerende. Og du gjør veldig mye jobb, men du kommer jo ikke fremover. Og hvis du da får lov til å gire opp et par gir, så merker du får større motstand i pedalene, du får tråkka mer til, og du kommer mye fortere av gårde, du blir mer produktiv. Så det er på en sånn metafor på gevinsten med å jobbe på et høyere abstraksjonsnivå. Og dermed håper jeg at jeg har klart å gjøre den her svarte, skumle magien til, ok, det er fremdeles magi, men kanskje litt mer hvit og mindre farlig. Spørsmål. Når dette skal kunne behandles på samme måte, så videre, da antar jeg at du kan bruke typeklassen din som en faktisk type også. Ja, en typeklasse er jo en type. Så hvis du går tilbake til et av eksemplene der du definerte en typeklasse, hvilken av, det er jo to typer her, det er Canron og Canstronops. Er det Canron jeg ville brukt for å, nei, for den har ikke .run. Så hvis jeg skulle hatt en koda mye, så ville jeg kunne referere til hele gruppa, helst. Er det Canstronops? Det er meningen at jeg da skal bruke til å til å type for eksempel en funksjon som returnerer en eller annen som kan gå på. Eller er det Canron? For Canron har det navnet som høres ut som er den, men da ser jeg ikke at det går. Ja, jeg har kanskje laget et eksempel som er mer komplisert enn nødvendig. Men det er Canron du skal referere til, det er navnet på typeklassen. Og da blir Canstronops lagt til fordi den er implicit? Den er implicit, ikke sant? Så denne skal du egentlig slippe å tenke på du, når du skriver koden din. Her skal kompilatoren bare bruke den implicite greia her, når det er behov for den. Som betyr at hvis dette er et bibliotek, så er det den typen bibliotek vi er nødt til å importere om Discord, og ikke, jeg kan ikke importere Canron, og så er jeg ferdig. Du må ha alt. Ikke bare der jeg kaller Canron, men der jeg refererer til typen også. Ja, alt dette må jo inn i scope på en eller annen måte, og det er forskjellige måter å gjøre det på. Ja. Greit, da har jeg skjønt riktig. Spørsmålet der? Jeg skjønner ikke hva Canron Object gjør. Ja. Nei, det er... Jeg har ikke lyst til å forklare det. Det blir for vanskelig, og det er ikke sentralt for poenget mitt, egentlig. Vi kan snakke om det etterpå. ja, så jeg tror egentlig at jeg har vært gjennom det jeg skulle si, og forhåpentligvis kastet litt lys over det. Her kan jeg anbefale lesning, for hvis du vil se mer på det selv. Spesielt den første lenka synes jeg var spikeren på hodet. Og da har jeg egentlig ikke noe mer å si. Takk for det.